Jeg tar... Kom igjen, Bjarte først. Kom igjen. Hva er det du, hva er det du skriver? Eple. Eple. Ja. Rødt tegn. Ja. Eple. Eple. Jep. Jeg hadde egentlig, fordi... Ja, ok. Kan jeg skifte en ting nå? Nei! Oh, nei, kan ikke det? Nei! Nei. Da skriver jeg pære. Ok. Skifter du noe nå? Nei. Jeg skriver da, der har jeg skrevet melk, som er da mitt veganer, min veganer-ingrediens her i dag. Eller ikke da. Eller ikke, ja. Så har jeg bare skrevet tandoori-krydder. Ja, for det har du, det er det er du gjort for å få fram fargen. Jeg satser på rødbett. Rød. Å, den var ikke dum. Bett. For det som jeg tror det er... Ja. Jeg tror det er appelsinjuice. Ja, det er det jeg tror, men jeg fjernet appelsinjuice for å få inn en veganer-ingrediens. Vi har velget melk på appelsinjuice, kan du de helt fint... Nei, jeg vet ikke, jeg tenkte meg ikke om. Jeg tenkte, jeg har ikke noe... Brukte ikke huet. For det jeg tenkte på i den flasken som det kom i, enten kom den flasken, var det eplejuice i den, eller så var det appelsinjuice i den. Tenkte du det samme? Jeg tenkte det samme. Han har fått resta som hadde i flasken. Folk begynner å bli litt lei nå, for de vet hva det er. Jeg kan fortelle ingrediensene. Ikke eple. Shit. Shit. Det er stryket. Det er cherrytomat. Åh, oh, det var det. Fuck, det er smølla, så du har fikset det. Det er ikke pære. Det er ikke melk. Shit, det er smølla, så. Det er ikke... Nei, altså, det er da barnebananjoghurt. Barnebananjoghurt. Det som du ikke vil ha til kjøleskapet ditt, vet du, Bjørte. Nei, jeg skjønner, jeg skjønner. Og så er det ikke tandoori-krydder. Men det er rødbett. Ja! Ja! Jeg klarte det! Jeg klarte det, mamma! Ja! Åh, det er satt, mass! Du kan ikke si til pappa. Jeg klarte det, pappa! Det er satt, mass! Det er 300 år siden sist. Bjeva! Fy søren, så gøy! Fy søren! Du skal knipse Bjarte på pungen. Bare en gang. Etter at vi har hørt Stevie Nicks Edge of 17. Radioresepsjon NRK P13. Vi runder av og ønsker Siri og Co. velkommen etter oss. Dette her er... Bare knipse. Flytt henne av henne. Skal jeg holde henne av henne? Nei, jeg holder ikke. Jeg er ferdig. Ok. Da runder vi av med Monté Animal Traits. Ha en fantastisk torsdag og en god helg. Ha det. P13.